vet när du snackade med Hotta 80 igår sen? Mm. Jag kommer inte att avinstallera dig igen. Ta det ut. Eller om att det går att ta väck varsla på det. Mm. Åh ja, fordi Adle trykker hot på deg 5000 ganger hver dag. Nei. Nei. Kongen er ikke du, har vi sett. Nei, jeg fikk det til i dag, for jeg fikk ikke til å lage meg inn på den gamle min, så jeg måtte ha en nye. Mhm. Men så lagt til de damene, så har jeg 221. Og så er jeg på den lokale lista. Ligger hit nå. Viser du kraft, kanskje? Nei! Jeg vil ikke si. Ok. Jeg tar rett på meg på den ene. På det ene bildet. På det ene bildet, ja. Ja, og så har jeg hånda foran her og ligger ned, så ingenting ser da. Og det ene bildet går opp hjertet. Og så opp. Så viser ingenting. Det er greit, ja. Du går vekk. Flytt eller... ditt frem til oss, ja. Nei, det er ingenting. Hva? Dere... Mm. Jeg må gå, jeg. Ok, snakkes. Ha det da, Anna og Marius. Ha det da. Ha det, Anna. Ha det! Ha det. Jeg har kun på hvis jeg får en beskjed nå. Sånn. Såpass, ja. Neste gang jeg dør nå, så gir jeg meg. Spiller du zombies ennå? Proffes jeg inn til gangen, ja. Vet du hva, jeg stod ikke på boksen. Jeg er ennå, ikke. Får det godt ut. Dere har sånn på trening på gymdag i morgen eller på tirsdag. Tirsdag, tror jeg. Eller tirsdag. Og da med oppsamling i heldagsprøver igjen. Etterlig. Ja, ja. Ja. Ha? Prøv etter det. Helt nytt rom. Mm. Etter.
his master. Ingen nødt til å gå i badekarren, for jeg har forspa i håret på den. Men jeg kan gjøre mine seg da, mens jeg følger opp i det baki seg. Ja. To sanger bare ta og spille på likt. Just
ja, så jeg skal hjem, ikke så? Så bye bye.